Og vi fant ut at denne helt ekte hjemmebrennsoppskriften den passet jo perfekt for å dytte rett inn i denne Madcon-hytten. Okay. Så hvis vi kan prøve på det. Vi må ha på oss litt sånn der... Her er med utstyr, ja. Ja, vi må ha litt utstyr her, altså. Altså, ok. Ja, vi må ta introen. Ja. Her er vår lille oppskrift. Baby. På brennvin. Brennvin, brennvin, oh. Brennvin, brennvin, oh. Jeg har et kurs i det å lage brennvin. Brennvin, brennvin, oh. Det er ingenting som hjemmebrygger brennvin. Er du keen på hjemmebrenn? Kilo sukker og neste seg er å ha i to boks jordet bak på 50 gram gjerde. Alt igjen slager med brennbyn. Hør etter som lager du brennbyn. Nå kan du ta fri for dem og gjerde i 25 grader i en to kurs tid. Ja! Brennbyn, brennbyn, Her er et kurs i det å lage brennbyn. Brennbyn, brennbyn, Det er ingenting som hjemmebrygger brennbyn. Men husk at før du fortsetter før du deg et 3 meter langt kobberrøre. Og klister gjør det alltid lett å lodde røret på og gjøre kjelen fett. Ha tålmodighet, bare vent. Det tar litt tid å lage skikkelig hjemmebrent. Og skal du få et smakfullt preg, vi bøyer etter hva som skjer i neste steg. For da satt den i en scene som fett, og nå skal kobberrøret bøyes til en liten spiral som deretter skal ende i et melkespann. Og når du tenner på, må røret kjøles ned med litt vann. Ta fra meg lighters-apparatet, blir tent. Det er perfekt når det blir 85 grader omtrent. Det bobler og renner, og hvis det smaker som gull, kan du like gjerne bare begynne å drikke deg full. Det å bruke kjærke, bruke stresokker, vis og virke 8 liter på hjemmelagd sprit. I forhold til å gå på pole, kan det virke som en snittlet. I hvert fall du aldri blir servert, du kan aldri. Alle sammen! Begging. Veldig flott. Og litt sterk, men god. Det er flere som har prøvd den. Okay.